Hallå folkens, dette er Mr. Knut spiller tilbake her. Etter hva er det vi skal si av? Etter sist video, nytt spill her, Orion Prelude etter annet, går ut på å kverke jævlig mange dinosaurer. Et av de beste skytespillene jeg har spilt på en stund. Wow. Vi er tilbake som bare faen eget. Skal vi se, hvor i helvete skal jeg nå? Litt vanskelig å se. Der borte er basen, ja. Jeg spiller som Assault. Jævlig bra spill. Litt vanskelig, jeg er vel i level 10 eller noe sånt nå, med karakteren min her og her. Og penger og litt sånn forskjellig. Oh fuck. Ho! In your head, motherfucker! Hehe. Oh fuck. Yeah. Jeg har tatt meg to. Dette er wave, eller invasjonsting, den første greia her. Det blir jævlig vanskelig. Der borte, den bygningen der, kommer vi til å se mer til i denne episoden. Jeg garanterer. Jævlig mange forskjellige typer våpen. Jeg digger hvordan interfacen, altså greier ser ut, og hvordan været er, som dere kan se øverst. Siden det er litt kaldt, det er fordi vi spiller på snøbana her. Jeg har 5800 credits akkurat nå, og jeg har 14 XP. Sky rates. Fy faen, den der er svær. T-rex. Faen, jeg ble spist av en sånn i sted. Helvete. Det var vanskelig. Jeg drar å kjøpe på med tanks. Det er også en av de tingene jeg liker i dette spillet her. Altså, det er forskjellige typer våpen og kjøretøy. Du kan fly og greier. Jeg var akkurat ferdig med å laste det ned i går kveld. Enig revolver, ja, gitt. Grei pistol, eller revolver, eller hva faen dere vil kalle dette her. Startvåpnet mitt. Hordebots. Jeg kan spille online dette her også, men akkurat nå så spiller jeg for meg selv med bots. Det er jævlig vanskelig å spille helt alene, det kommer noen digre dinosaurer, og det er... Assault. Jeg vet ikke helt hva fordelen mitt er, assault-klassen er helt ennå, men... Wow! Så du ser snøsnugg og alt mulig rart. På skjermen er gitt, det er jævlig bra grafikk. Det å være et spill, plukker jeg vel opp for 9 kroner på Steam-markedet nå. Litt usikker. Hva? Hva? Faen, det kommer sånn diggere fly. Sånn. Dette er litt grann scary game. Jeg skvatt litt første gang jeg møtte på dem. Activate. Det er bare wave 1 nå, vet du.
Eller runde 1. Da har vi reloada revolveren. Aktuere generatoren. Wow, det sånn der jævlig nice defense generator på dette her. Ah, det ikke... Jeg tror jeg trenger nytt våpen, gutt. Kan oppgradere karakteren med forskjellige ting som skal gjøre det enklere å leve og greier og sånn også, men... nå, så... Cover this area. Protect our base. Åh, dette pumpaglet. Nå skal vi beskytte denne generatoren, for går den offline, så... Dinosaurs remain. 3 dinosaurs remain. Dinosaurs remain. Jeg gikk litt på dette wave her, tror jeg. Dinosaur! Get in! Jeg vet... 14.000 credits. Ja. Vi får gå opp til karakteren litt her. Cover this area. Defend our base. Maskinpistol! Eller maskingevær? Eller noe sånt nå? Vil du ikke ha? Eller skal jeg ha... Get ready, team! Defend our base. Remain.
Altså, det der var et bra våpen, det jeg hadde der. Men skal vi se. Get ready, team. Defend our base. Dinosaurs remain. Dinosaurs remain. Stick together. A mission objective has been added. Så. Nå skal vi bort dit. Nå er det natt. Dette er det beste med hele spillet her. Nattoppdrag, alt mulig rart i samme spill. Jeg skal kanskje spille litt Saints Row 2 her etterpå, senere i dag. Jeg er også kjent som Mr. Knut spiller. Basic. Her er bil som jeg pratet om. Kan bare sjekke på. Here.
at jeg har litt liv. Hold this position. All mission objectives complete. Er det level 11? Ok, da ser vi det. Altså, på Steam så heter jeg Vladimir. Så... har du gaming-lyst? Så sitter jeg på en måte omtrent hele helgen i hvert fall. Fresh blood. Ok, nå er det et eller annet som skjedde her. Ok, nå ble det litt bedre framerate. Jeg pleier selv å spille som support class. Hva er det jeg skal det nå? Der! Kan du se på denne gunnen her, så kan jeg heal meg selv. Så det er det jeg liker med denne klassen her. Så har jeg shield, men jeg har bare 100 liv. Nå er det bare å runne så bare faen til den reaktoren. Faen. Håper jeg må løpe rundt. Det skal meg litt tid det, det er litt beklagelig det. Dette er et sånt spill jeg kommer til å spille litt grann. Lage noen YouTube-videoer på. Har jeg noen gang sagt at dinosaurspill er litt morsomt, altså... ja, jeg spiller Call of Duty, Advanced Warfare, men... jeg er litt mer fan av dette spillet her, litt mer tactical... ligner litt på Survival fra MW3, bortsett fra at du skal skyte digre feite dinosaurer hardt i ræva med pistol, det... maskingevær er litt sånn forskjellig. Jeg er veldig fan av denne delen her. Jeg må løpe som faen. Jeg burde ta noe veldig. In your face, you're ugly. Fuck shit. Yay, jeg hadde rett. Det er bilen her. Ok, framerate begynner å bli jævlig.